Ja, da er vinterklippen tatt. For om vinteren, da har den gjerne på seg lue. Og da kan det være greit å ikke ha alt for mye hår under der. Så der er vinterklippen. Og sommerklippen, den tar vi seint på våren antagelig. Men håret, det gror ut igjen. Ganske fort. Og sønnen min klipte meg da, han tok kanskje litt grann for hardt i. Men det er sånn det blei det i disse koronatider. Men nå så gjelder det den strømforsyninga til Nvidia mediespilleren. Og den kom med en sånn snedig lyd, så det var nok noe gærent med den. Men i selve spilleren så er det også noe Det var i hvert fall noe gærent. Så nå har jeg kikka på den allerede. Men da skal jeg fortelle hva jeg gjorde for noe egentlig. Så langt, da. Jeg vet ikke om den er i orden ennå før vi har fått testa. Men det er jo om å gjøre å være optimist. Og skal vi se Det jeg gjorde, det var å åpne. Skal vi se Var det toppen jeg åpna, tror du? Det her er altså noe redskap som jeg kjøpte for å bytte batteri på telefonen, som gikk bra. Men så er det Her er masse sånne klips inni her. Så dermed så er det bare å få den Jeg vil nesten kalle det for kniv, på en måte. På innsida, og så vri ut. Sånn. Der var det verste gjort. Og da går den i to deler. Her har vi toppdelen. Så har vi selve spilleren her. Den er tyngd inn, så det er litt kvalitet i den greia her. Men det jeg lurte på, da, det var om vifta var i orden. Og nå har ikke jeg fått prøvd den elektrisk. Så jeg skrudde av den med de Det er altså to torx, men så viste det seg at det er tre torx her òg. Her er en sånn slags kjølekobberdel her, som går Jeg regner med det er kobber, som går bort til de tre skruene her. Og da skrudde jeg av den. Og så har vi Under der oppdaga jeg at under der sånn er det jo kjølepasta. Så under der ligger selve hjernen, da. Så det jeg gjorde, det var å blåse rein viftehuset her. Og så tok jeg en ny kjølepasta under her. Så det som er litt spennende nå, det er jo Nå skal jeg sette den sammen igjen. Det som er litt spennende nå, da, det er jo om de greiene her vil fungere. Vi har jo bestilt eller kjøpt en ny strømforsyning på nettet, da. Skal vi se om vi får den riktig på igjen, da. Eller tok den feil vei. Så det som blir spennende, det er om det er et slags vern inni her da, som gjør at når kjølinga blir for dårlig Om det er et termisk vern
som gjør at den rett og slett kutter. Det det jeg lurer på. Jeg har jo hatt det problemet med PC-en min, at jeg måtte bytte kjølepastaen, og etterpå det så fungerte den. Det her er jo en slags datamaskin. Så her har vi utlufta. Eller om det er innlufta, det vet jeg ikke. For her har vi også noen kjøleribber. Men det er jo en liten datamaskin da, så nå har jo Stig kjøpt den nyeste modellen, som er bare, ja, det er jo halvparten så stor kanskje i volym. Men strømforsyningen til den nye han har, det er akkurat den samme som var på denne her. Så neste gang jeg kommer opp til Stig, så skal vi prøve å starte den opp igjen. Så det kan bli spennende. Her har vi den nye mediaspilleren til Stig. Og her har vi den gamle, som jeg bytta kjølepasta på. Så det er litt spennende å se om den våkner med bytting av den kjølepastaen, og så rensa jeg vifta. Så ser vi om vi har den. Så vi har den andre ut av veien, da. Nå demte jeg meg, og så kan jeg ha den i veggen, ikke det? Sette den der, så står den. Den drar litt der, men jeg sikkert starter den bedre en gang. Så den kan også gi. Så treffer de rette bunkene her. Sånn. Så skal jeg ha inn den der USB-en der. Den kommer inn der. En HDMI. Inn der. Og en nettverk med strøm her. Så tar vi nettverket inn der først. Jeg vil gjerne se at alt fungerer. Nå har jeg slått den på der. Nå lyser den, ser du. Nå har jeg på litt strøm. Så jeg ser om den har strøm i til fjernkontrollen nå. Det tar litt tid for å demme inn og måtte der til å få inn systemet der. Ja, den forbi Nvidia-logoen som jeg pleier å ta nå, og så er det Google-oppstarten der. Nå går den inn i operativsystemet, det skal den normalt gjøre. Og det gjorde den faktisk. Så det var kanskje det at den har gått tørr da. Og det problemet der, det hadde jo jeg med PC-en. Og når jeg fikk byttet den kjølepastaen, så fungerte den etterpå. Ja, ja, ja. Så jeg tenkte meg at det var et termovern. Det er fullt mulig. Det er bare sånn å ferdige sammen med hele vann, det var klart. Da har vi en tilliggans her. Det har vi en der. Når den har vært disponert i kulde eller andre steder, så da startet jeg når jeg ikke skulle starte. Men nå har jeg formatert til minnekortet og ekstern minnekortet. Som egentlig var inne der, så det er samme det. Jeg kan bare ta oss og se på enhetinnstillinger, og så kan vi se hvilken format, nei hvilken der tenker jeg den. Da ser vi hvilken Android-versjon som står på den. 9. Så ser vi hvilken bild den har. Det er skydversjonen av Android, ikke telefon eller Samsung eller sånne ting.
Den er ni, det hadde du sagt da. Og den nye som kjøpte noe sist, den er jo litt mer oppdatert. Den er litt, bitte litt nyere hardware. Den har Dolby Vision. Den har Dolby... den der... Nå husker jeg ikke navnet på den der... Atmos, den der nye lyd fra taket ned, som det betyr noe. Jeg har ikke den. Jeg trodde jeg skulle gå an å få den på den også, men det er første generasjon. Så jeg regner med at den skulle holde lenger, men den har gjort det tydeligvis. Det er bare at den har gått sikkert mange tusen timer nå, sammen med TV-en, og det er ikke godt søker enda. Men den har gått tørr, og så har den begynt å fyske etter hvert, og så har strømforsyningen gått søker på den. Men kjenn om du kjenner vifta, om det kommer noe luft. Nå ser jeg. Skal jeg ta løft opp her ved. Du kjenner jo vifta da, om det kommer noe luft. Nei, jeg hører ikke noe. Den står på silent antageligvis. Ja. Skal se. Jeg bare går på system, og så kul. Den burde ha gått egentlig. Oppå det, er oppå, er det ut, eller er det bak som er ut luft? Foran er vel for luft inn foran. Oppå platen der. Nei, det er bare lys det. Det var lys på det. Samme her på den andre gang, du ser det bare sånn her. Ja. Der. Ja, det er kanskje foran der. Det er de ribbene her. Ja, ja. Og så bak, jeg vet ikke, kanskje lyst jeg har tatt kvelden på den, jeg vet ikke. Ja, da har vi fort merket det. Ja, for den andre også blir verden nemlig, for den står oppå den dekoden som ikke er på. Ja, det er ikke dumt å ha noe luft under, legge noe... Sånn PC-brett eller noe, kjøpe et ekstra PC-brett. Per klosser eller et eller annet slag. Ja, i hvert fall, ja, den har ikke noe... Lego-klosser, to Lego-klosser. Ja, den her har ikke noe under her. Den er jo den gummigreien her. Ja, det er bare å ha noe under. Ja, den her. Ja. Den har en kjølegrunn rett under der. Ja. Den er kjølegrunn, og den også har vifter på bakse inn i det. Ja. Sånn som den er på telefonen her. Ja, men så får den luft fra den der den ligger på her antagelig. Ja. Eller varme. Ja, men det er det jeg tenker på da. Ja, den fungerer jo, men... Så når jeg får den der... Ja, strømforsyningen, da finner du ut... Da kan jeg bruke den. Da kan du bruke den. Jeg skal bare høre en gang nå. Jeg skal se hva som står på. Jeg har den klar nå, skal jeg kunne høre nå. Det er ikke noe lyd der, nei. Jeg tror den der viftegnen er kaputt. Hvis ikke den er full av støv, da er jeg ikke... Nei, jeg blåste den rein. Ja, men da er det den. Det du må gjøre da... Ja, men da åpner jeg den og ser mens den går. Du har den TV-en oppe som du har på veggen oppe på rommet ditt. Ja, ja. Så er det noe demmekabel opp på den. For lyden går gjennom all det. Jeg bare åpner den med den som jeg har åpnet den i tidligere, og så ser jeg om vifta går. Ja, da ser den går. Hvis den ikke går, kan den gå den. Ja, da må vi bytte den. Men jeg tenkte på, du har tatt ny kjølepasta, men hvor lenge tror du den klarer å gå uten at det er krasjet? Nei, det vet jeg ikke, Stig. For den har jo kjørt sånn ganske lenge. Ja, men nå lar den bare være til jeg får den der strømadapteret. Siden ikke den her har noen power og på-knapp her. Så den bare gjør sånn, går inn på menyen, og så... power off. Og så, hvis du skal bruke den selv, du kan bruke SMS og SD-kort baki, kjøp et 64 GB for internt 16 på den. Ja. 3 GB RAM på den. Ja, jeg har. Ja, jeg har sikkert det. Og så er Wi-Fi er ikke så sterk på den som det er på alt annet, for den første generasjonen hadde ikke noe særlig bra antenner. Derfor er det best med en sånn nettverkskabel rett inn, som jeg har der. Vi bruker vel oppe nå, gjør du ikke det? Jo, men det har jeg jo i PC-en. Så hadde det vært deg som ville bare brukt en sånn der... Ja, men jeg ser hvordan Wi-Fi'en er først. Ja. Ja. Det er greit. Ja. Da stopper jeg filmingen. Ja.